visst. Det er så mange land og så mange timer, man kan ikke rekke overalt. Og du kan tro jeg ble begeistret når jeg fant det som virkelig gjaldt. Nemlig fire fine frimerker med fyrtårn motiv. Har jeg vært på jakt hele mitt liv. Jeg ble så lykkelig når jeg fant dem, jeg ble både kald og stiv. Og skyndte meg hjem for å formidle det til mine filatelistvenner gjennom et skriv. At jeg hadde funnet fire fine frimerker med fyrtårn motiv. Jeg var ivrig etter å fortelle, ville sende skrivene hurtig av sted. Men jeg trengte selvfølgelig noe jeg kunne frankere brevene med. Kanskje ikke vanskelig å skjønne hva som da var nødt til å skje. Jeg hadde ikke annet på hånden, jeg var nødt til å bruke det. Mine fire fine frimerker med fyrtårn motiv. Siden har jeg ikke sett dem, men de er i hvert fall ikke her. Og jeg husker ikke riktig hvem mine filatelistvenner er. Og det er ikke så lett å konsentrere og klare å tenke klart. Du driver opp i nålen og spør så jævlig. Hei, er vi ferdig?